Ja, Ragnhild Haga. I dag er det 15 kilometer skiathlon, og ja, de to andre beste er kanskje vekk i dag. Åpner det noen mulighet for deg, tror du? Klart det kan være lettere å komme et par plasser høyere opp. Det håper jeg på. Så får vi se hvor sterke de andre er. Hva, når du sier et par plasser opp, hva du tror det kan bli til slutt? Nei, topp fem er vel fortsatt hakket bedre enn jeg gjorde på torsdag, da. Så det får være et mål. Hva forventninger har du til egen form ute i løypa i dag? Jeg håper den er litt bedre enn på torsdag, at det var litt sånn fart da som skulle til for at det løsner enda litt til. Så får vi se. Hva du tenker om en VM-plass etter helga? Nei, jeg håper veldig på det, selvfølgelig. Det er jo en drøm. Så får prøve å vise meg litt fram i dag også, så får vi se hvordan det går.